Lad mig ta så pickles in the more. Så du. Ta det så svært. Bill Gates i 2020 halde en større tale for nekken folk og tåsar om problemen i heimen og folkavøkstur. Og han skriver om en lukning opp, her er P, og P stender for people. Og så sier han, 8.000 her må fære halvt ned i båten. Og hva kan det være? Ja, det er eneste som kan flytta seg til P. Og så flenner alt folk til det halde til han mener det slett ikke. Og så sier han, så heldur han avfram å tale, og han sier, hvordan det skal hente ved vaksinen? Og så høyrer folk etter her til lust etter, hatt pura til forlatelig, altså. Jeg sa ikke pura til forlatelig. Så er du skuid bort hjärsta deg. Og du hva du erst? Skuid bort hjärsta deg. Blinda. Blinda av tunne. Så er du, det er sånn at du råver bare nøyt, det tar votta og så sjálfar det være vysar. Og ta gjørt står der. Da er det når vi sagt hjärsta sunn, ønsken god er. Ta det avnakta god, ta fyr, tykker jeg egentlig vysdommer helt nere i båten. Nere i båten. Og det her nå lunge, og geng atterlin, og folk bare her, så er det nere så fyrir det demoniska byrja råa, så blir det hitlerisk. Så har jeg en hitlerisk mann som Gates stand her og tås om at han vil tøyna falskene og gjøre en halvtid i båten. Elitan i 1995 røsten ekkert støyner i Georgia som heter The Georgia Guidestones. Det 8 støyner i en sånn tæt, en støyner i tæk. Og her stender folketallet av jorden skal få oss ned en halv milliard til 500 millioner. Men det er jo 8 milliarder nå. Så 45% av folkene skal drepast. Og så skal det haltast her, sier du. Og tar av øyne atlander om demografiske brøytingar, folk skal flyta, og det skal være eggvillig stor vui økjer som bare skulle være av norsken. Og folkene skulle bare bygge gigantisk bojen. Hvis du høyre Bill Gates sier at her, og du heldig til å være tilforlatelig, så er du blindavur. Du har tungt blodj skuile for egene. Og det tås av Bibelen om at være blindavur. Hava skuile for egene. Jødene har finnet det. Og det har vært ikke tidlig borster for en øynafyr. Øynafyr er det tidlig borster. Tja jødene. God blinda i jødene for at gledebårskapen skulle komme til høytningene. Tog er han ikke okkur nu. Men høytningene tog for at enda brott. Og ta for god atter i holdt vi jødene vi gledebårskapen. Og ta skulle være frelster adler av øynen deg. Ja, jeg elsker jødene. Selv om tar er utenfor enn. God til en plan for dem. Han har ikke slept dem. Og sånne lyfter han gav dem. Det for han ødlet udinna. Det for ødlet bare av. Kvørst og ått.